Hei, Jørgen. Det er klokka 9:30. Klokka 2 i dag skal du gå Norges mesterskap. Ja, det blir bra det. Veldig nervøs. Nei, jeg tror jeg gleder meg. Det blir et tøft løp, og det blir, jeg håper det er jækla mye folk der oppe. Det har vært rått. Så jeg tror det blir bra da, men jeg håper jeg får gode ski. Så da er det liksom bare opp til meg, og så skal jeg få gå det jeg har. Det er bra. Hva er det som gjør at du blir nervøs egentlig? Har du bare noe sett ord på det? Hva er det da? Det er jo egentlig, på en måte, en har jo en plan på forhånd på hva en skal gjøre, og så er det vel liksom det med at en har lyst til å få til det da, i tillegg til at det er litt sånn, både stas og litt skummelt, og det er det eneste tiger på start i NM. Det er sånn du kjenner litt på det, at en helst har lyst til å levere for gutta i bua og de andre på laget, så det er sånn hele pakka liksom, men det er ikke, jeg tror det er bare bra. Man må ha litt tenning og kjenne at det er litt annerledes enn en vanlig dag. Så vil du at jeg skal gå ved siden av deg spor i dag, og så si oppmuntrende ord og sånt underveis? Jeg håper ikke du greier det. Da går jeg litt sakte, tror jeg. Men jeg håper jeg får høre litt sånn, få litt pep-talk underveis. Det er bra. Jeg skal bidra. Ja, men det er bra. Hva er det som er arbeidsoppgaven i dag, Jørgen? Ta meg tida til å gå litt på ski. Ikke bare stresse. Så prøv å få fram hofta og trykke ned i snøen. Og jeg tror jeg tørre å åpne bra hardt fra start av, og liksom sette seg i små mål hele veien og krige. Og ikke liksom tørre å bli sliten og ikke begynne å tenke på at det er liksom langt til mål. Hva var forslaget ditt, Jørgen? Hvis jeg slår Paul på sprinten, så må han vaske bilen min. Han var jævlig enig. Gira. En drømme som gjør seg.